Men skal vi ikke ta den her først da? Her kommer Furtado med ball. Det kan bli skummelt. Han går for skudd! Og Furtado! Han skårer på Jerv! Han er historisk den første i Eliteserien. Han kommer fra Kapp Verde. Og publikum bare sier obrigado, obrigado. Dette har vi ventet på. Disse overgangene er jo nøkkelen i kampen for Jerv. Det visste Sandsund. Derfor fortsatte han med Furtado på banen. Han vet at han har målpoeng i seg, også nå da i Eliteserien, og de tar av i Grimstad med litt forsiktig applaus på tribunen. Jeg takker Bukken for at dere følger med på kampen, dere ikke gjør som jeg sier. Det var nydelig det at vi kunne ligge der og få den der på direkten, men den kommer litt i feisen på godset her da. Ja, og settes i gang godt også av Wickman der. Han fortjener også ros, og så blir det litt nølende der av Stenevik. Han rygger og rygger inn i egen boks. Nei, altså, du har en jobb der, og det er å holde Furtado på høyre foten. Få han ut, vekk fra farlig område, og du slipper han inn, og til og med få avsluttet fra en sånn posisjon med venstre foten. Det er jo be om baklengs, så det er...